Die Art Nickel von Haar hier ist Marka, hier ist Loch. Die Art Willen Valley Fantastisk, Niedere Wacket. Die Art Pokewell Store, und die Art Mange Volk, som har rund omkring Vanne, som sitter och koser sig. Noen vil være, noen vil overnatte her i skogen, inne, eller på telt. Fantastisk nydelig, vakkert. Av Oslo Markas favoritt turområder et av de favoritt turområdene nydelig årsak en fin helg.